Boy. Den boka her, den handler om Alem. Han har eritreisk far og etiopisk mor. Han blir flyktning. Når det bryter ut krig mellom Eritrea og Etiopia, så blir Alem flyktning. Og vi følger han i det nye livet han skal starte i London. Og alle kampene han må gjennom for å få oppholdstillatelse. Det her er en bok med et veldig godt språk. Det bare flyter av gårde. Den er lett å følge med på. Og det er lett å på en måte henge med i handlinga og leve seg inn i alt det Alem må gjennomgå. Han er jo flyktning, og han er ung, og han er på et helt nytt sted. Med helt nye regler og en helt ny kultur. Så det er mye for han å sette seg inn i. Og han møter en del motstand og mange utfordringer, men han holder motet opp, og han er en gutt som ikke gir seg. Han er modig, og han er lærevillig, og han er virkelig en stayer. Alltid respektfull overfor andre, og det er en gutt du blir glad i, sånn, som den karakteren her i boka. Etter hvert så er han ikke alene i alt det, all motgangen han møter. Han får hjelp fra ulike personer som å hjelpe og støtte. Og etter hvert så blir han også en inspirasjonskilde. Eller blir andre i samme situasjon blir inspirert av han og hans pågangsmot. Det her er en bok som oppleves veldig virkelighetsnær, veldig troverdig. En for føler virkelig at den har innblikk i en reelle situasjoner og reelle tanker og følelser som en flyktning kan, som man kan se for seg at en flyktning har. Dette tror jeg er en bok som passer for veldig mange. God font i boka, og den er på en, ja, litt under 300 sider, men det fyker av gårde, og den oppleves som lett å lese, vil jeg si. Lesen.